I dag har regjeringen lagt fram stortingsmeldingen om utdanning for utvikling. Og det er en melding som Redd Barna og mange andre har ventet lenge på. Og det viser at regjeringen følger opp og tar alvorlig det løftet de har gitt om å ta global ledelse på utdanning. Et viktig mål for oss er å nå de 10% av verdens barn som ikke har tilgang til grunnskoleutdanning. Dette er i første rekke jenter, de aller fattigste, og barn som er ofre for diskriminering. Det vi setter spesielt pris på med meldingen, er at den har så tydelig fokus på marginaliserte barn og barn som lever i krig og konflikt. Og det er jo de barna som i dag ikke går på skolen. Så dette er en god dag for barn i fattige land, barn i naturkatastrofer og krig- og konfliktområder. Og det øker deres sjanse for å komme inn i en utdanningssituasjon. For det er jo ikke bare norske myndigheter som skal selv trappe opp og gi mer penger. De skal inspirere og påvirke andre aktører til å gjøre det samme.